Hallo, hallo. Her igjen. Litt teknikk om maraton. Fått noen spørsmål for å få opp tempo. Hvordan få passet inn tempoet og timing. Låst fort nok, svingt fort nok, alt sammen. I maraton, litt annerledes enn GS, krever jo mye mer utholdenhet, fast rytme hele tiden. Det er jo en halvtime, time. Så vi må være så helt utrolig effektive som vi bare kan. Enhver ekstra bevegelse som vi drar med oss, den drar vi jo med oss 300-400-500 ganger. Så den koster oss veldig mye. På 10 minutter sett, det er klart det spiller inn det også, men gjør du en feil så drar den bare med det maks 100 ganger, kanskje 200 ganger på snatch. Sånn at små bevegelser, kulene er ikke like tunge, så vi kan holde små bevegelser uten å jobbe så mye. Så jeg begynner alltid med det som jeg kaller for wave, og gynge med det som oppvarming. I stende sider, i long cycle, og snatch, halv snatch, alt som har med det å gjøre, clean, alt vil funke mye bedre. Vandrer sånn som det, så å si rett i kroppen, og bare flytter vekta mi. Skrått frem og tilbake. Og lener med armen. Og armene simulerer jo da kula. Skal svinges opp, skal ned. Svinges opp, skal ned. Så det øver jeg på, for det er så lett å glemme, og for kroppen er virkelig til å huske det. Den tradisjonelle som veldig mange har lært, det er jo hofta bak, og så bruke den. Men da bruker jeg jo fart her hver gang, og bruker muskler her hver gang. Så jo mer jeg kan stå og bare vandre, og bruke kroppsvekt, så bruker jeg jo ingen muskler i bevegelsen, annet enn at jeg bare gynger med. Sparer en masse krefter. Og selvfølgelig grep. Og alt, for alt blir mye roligere. Det er ikke noe som vandrer, ingenting i hendene. Alt er helt nøytralt. Og sånn som da med kula, så vandrer jeg bare sånn som dette. Hynger, og lener meg tilbake. Sånn som det. Prøver bare å finne rytmen, så jeg nesten kan stå rett opp og ned og gynge. Så prøver jeg å gå opp i clean. Og da prøver jeg alltid finne punktet, treffe i hofta. Ikke der jeg er best, men der. Så vrir jeg kula ut sånn. Grunnen til det skal vi komme tilbake til. Men i clean-fasen så passer jeg alltid på at det står så rett som mulig. Beina er rette, så mye klarer. Og når kula skal ned, så følger jeg aldri med over. Og jeg gir aldri fart ut på å hive kula ut. Eller kula ramler ned. Bare rulle av. Så bruker jeg den svingen, waven, til å få kula opp. Det er ikke noe hiv med beinet. Ingen store bevegelser. Alt dette tar masse tid. Masse krefter. Så her, bare rett ned, rett opp. Rett ned, rett opp. Like mye kraft. For jeg er tung, og lener meg bare vekk fra kula. Mye tyngre enn kula. Og det hjelper meg opp. Rett opp igjen. Ikke noe bøying i beina, ingenting. Tar imot, rette bein. Alt sammen er helt riktig. Kula skal ned, og rett ned. Rett opp. Hvis du blir flink på det,
Så treffer en riktig med en gang. Beina er rette. Klart til jerkfasen. På langsenkel så er målet å komme opp på 12-13 reps i minuttet. Altså 3,5 time, 360-390 rep, før vi går opp på neste kule. Det er en liten sånn tommelfingerregel. Og da må tempoet være sånn som dette. Og kluda, slipp ned, kort vandring. Bare rett ned med kula. Og her, treffe posisjon, slappe helt av i kroppen. Og med en gang hendene står i bakken, få låst armen. Rett ned. Så jerkfasen blir bare, og så rette beina med en gang. Og jerk er jo ikke å sette seg ned og dytte opp. Jerk er jo en rullende bevegelse. Noen skyver. Noen kommer opp. Andre dypp. Og så bare dytte knærne bakover. Ikke tenke på å reise det, bare rett bakover med en gang. Da går det mye kjappere. Så heisløv her. Så det som en passer på, stå så rett som mulig. Kula skal ned, lene seg bakover, lene seg nå. Øve på det så mye som mulig. Alfa og omega for å få fart i kroppen. Minst mulig bevegelser, sparer med krefter, mye kjappere. Ta imot ifra jerken. Har en jo en del å spare hvis den er der, og bruker og holder igjen tempoet. Da bruker en noen krefter på bremsekula. Så hvis vi klarer det herifra, rett ned, og treff godt nedi. Så bare mellom denne. Så på langsenkel prøver jeg å tenke eneste punkt jeg skal bruke krefter er der, kun for å låse kula. Men en gang jeg slipper ned, så tenker jeg at alt skal bare flyte og være slakt. Da kan du kjøre ganske kjapt, uten å bruke krefter. Bare lene seg. Clean, kan nesten stå med strake bein, uten å jobbe. Rett opp i strake bein. Klar til sats med en gang. Det som jeg prøver alltid å få vekk, det er denne. Hvis jeg ser så det er så mange bevegelser, store bevegelser, bruker kjempemasse krefter hver gang. Det er jo en ting vi må alltid ikke gjøre, det er å følge etter kula når hun går der. Rett i ryggen, og under en halvtime, da er du ferdig. Da har du ikke mer rygg igjen. Stand som mulig. Ikke disse her. Bare heng. Håper det virker fornuftig.
stramme inn hver bevegelse. Passe på beinene. At de ikke er sånn at de peker ut den veien. At de peker rett. En kule kan vi stå ganske smalt. Og hvis vi går mot høyre, så kan beina peke litt mot høyre. Så vi får en større bevegelse. Så skal vi bare over på venstre. På jerk, hvis vi skal kjøre maraton jerk, så står vi jo her. Om å gjøre helt slapp, men rette bein. Slippe kula rett ned. Blåse. Hvis den her hadde begynt at du må ta imot sånn, så har du 7 dipp til slutt på hver. Har du 2 ekstra dipp hver gang. Helt sykt. Øv på landsykkel. Byttene når den har kjørt. Når du har 12 på denne armen, skal over til neste. Så tenk byttet må være kjapt. Bare sånn, liten sving. Bare lene seg bakover. Ikke følge med kula. Rett ned. Bare gynge over. I stedet for. Og så opp. Sånn lang sving. For kula er aldri så tung på et maraton. Det er lett kule. Kort sving, rett opp. Og kjør igjen. Litt om når man jobber med kulevekt. Hvis ikke en klarer 12 rep i minuttet, så er en ikke klar for neste kule. Det er veldig mange som jobber litt for sent og litt for tungt. En vil så gjerne opp på tyngre kuler. For jenter, 8, 10, 12, der klarer man seg veldig bra, selv om ikke teknikken er kanskje best. For vi er jo naturlig sterke. Vi får til ganske mye med det. Men en gang vi kommer opp på 20 kilo, 24 for jenter, teknikk, alfa og omega, vi er helt nødt til å ha det inne. Og vi er nødt til å trene med i alle fall 12 rep i minuttet. Få inn teknikken. Kjører vi for sent, er det alltid feil i teknikken på maraton. For herrer, akkurat det samme. Opp til 24. Klarer herrer seg ganske bra. Over det, så avsløres alle feilene. På 10 minutter er akkurat det samme. Opp til 24 for herrer. Klarer han seg som noenlunde. Med en gang du skal på 28-32, er det bare de beste som klarer det. Så jobb mye mer med teknikken enn det en tror. Øv på småtingene. Bare sånn svinging. Opp i klin. Puff. Kjapt, kjapt. Da vil 12-13 rep i minuttet sitte på en langsykkel. Da vil 20-25 rep sitte på en jerk, og 20-25 på snatch. Alltid teknikken. Det er viktigst. Ok, masse prat, masse tull. Jeg håper du må det hjelp.